Hans Olav Lahlum er et unikum. Han er historiker og forfatter, og han har skrevet store biografier om Oscar Torp, Håkon Lie, og i fjor kom den store om Reiulf Steen. Han er også et arbeidsjern av dimensjoner, eller kunne vært kanskje verdensmester i produksjon, synes noen, fordi han har i flere år nå ledd litt av forfattere som bare gir ut én bok i året, og mange av dem gir ikke ut hvert år engang. Og han har da pleid å gi ut to bøker. Men på grunn av koronaen så tenkte han, jeg får ta tre i år. Så i år har han gitt ut Trump, Biden og Slag om USA, og to krimromaner som vi skal snakke om i dag, nemlig Svanemordet og Oppdraget. Og det er altså nå 10 år siden Hans Olav begynte som skjønnlitterær forfatter med krimromanen Menneskefluene. Den har solgt over 80 000 eksemplarer, og så har han skrevet en ny krimroman hvert år. Så med de to i høst, på de 10 årene, så har han da skrevet 12 krimromaner. Og jeg vet ikke helt, vi kan sikkert sjekke med Hans Olav selv om det er verdensrekorden, det er i hvert fall norgesrekord. Så jeg er hjertelig velkommen, Hans Olav Lahlum. Ja, takk for det. Det er nok langt unna verdensrekordet. Du hadde jo for eksempel en av mine gamle klassiske favoritter, Georges Simenon, regnet jo i sin tid 2 uker på å skrive en roman når han var i toppslag, så det er nok de som har skrevet vesentlig mer, men det er en ganske bra produksjon, ja. Ja, det er vel Norges rekord da, kanskje? Eller det finnes jo selvsagt serieromaner, men på ja, krimsiden? Det finnes vel andre. Thor Edwin, for eksempel, har vel i perioder skrevet mye. Det. Nei, jeg har ikke noe sånn veldig sterk rangeringsliste der. Kvantitet er jo ikke noe poeng i seg selv, men hvis man er inspirert og i en fase hvor man har mange spennende ideer, så er det jo helt greit å komme med 2 romaner et år, som jeg gjorde i høst. Absolutt. Ja, 2 romaner og en stor biografi. Ja. Vi skal ikke snakke om Trump og Biden akkurat nå, men du er vel... Det har jo vært nok å snakke om dem i det siste, så det er greit nok det. Og nå er det jo ting som tyder på at Trump også tar skjønner poenget, kanskje. Eller ikke poenget, men i hvert fall at han skjønner valgnedlaget. Tror du han flytter ut, eller må Secret Service bære han ut? Jeg tror ikke han må bæres ut, nei. Men spørsmålet nå er vel for så vidt om det vil komme noen slags sånn erkjennelse av at selv om jeg hevder at motparten har tapt, så erkjenner jeg at jeg er dømt til tap, så å si. Og så er det jo spennende å se hva han da tenker om videre fremtidsplaner. Den muligheten at han kan komme til å forsøke å stille igjen om 4 år har vel blitt aktualisert ut fra hans opptreden nå. Ja. Men det skal vi altså ikke snakke om nå. For deg som ser på Boktips Live, så finnes det jo også et opptak tidligere med der Hans Olav snakker om den boken, så det er bare å spole og finne. Det vi skal snakke om er 2 krimromaner, og vi begynner med den som veldig mange av oss kjenner og elsker, nemlig serien om K2 og Patricia. Og det er jo sånn, hvis du tar med de kortromanene i de 5 fyrstikkene, så er vel dette den 10. er det om de to? Ja, det er den 10. boka. Ja. Og så det er 9 romaner, og så er det 1 bok med 3 litt kortere historier. 1 langnovelle, 1 kortroman og 1 kortroman, om man skal være spissfindig. Så det kan regnes på litt ulike måter, men at det er den 10. boka og den 9. romanen, tror jeg det er riktig å si. Ja. Og det pussige... Eller den er litt annerledes denne gang, så jeg tenker selvsagt på krim, så kan vi ikke fortelle for mye, men du må nesten fortelle om... K2, altså hovedpersonen, han blir i en litt spesiell stilling denne gang. Fortell litt. Jeg har jo nå i de siste 5 årene så har jeg jo vært veldig streng på meg selv at hvis jeg skal skrive flere romaner i denne serien, for ikke å begynne å gjenta meg selv og sånt, så må jeg gjøre noe helt nytt fra roman til roman. Denne gangen så er han jo i den litt uvanlige situasjonen at han er politietterforskeren som vet for mye. Han vet mer enn han kan fortelle om den pågående etterforskningen, og det er jo en krevende situasjon å befinne seg i. Det er jo en veldig krevende situasjon hvis du blir mistenkt for noe og vite mer enn du burde vite, men det er også en krevende situasjon hvis du er på etterforskersiden, som han er her, fordi denne unge damen, Aurora Holmes, som var drapsoffer, en kvinnelig privatdetektiv i Oslo, hadde jo like før hun døde da innledet et hemmelig forhold til ham. Og han burde selvfølgelig, når han får høre at hun er drept, si at jeg hadde nettopp innledd forhold til henne, jeg kan ikke etterforske den saken, men han gjør jo det motsatte da, han blir revet med og tenker at dette må jeg jo oppklare selv, og jeg må jo ha kontroll på hva som skjer, så han påtar seg å lede etterforskningen, og dermed så har jo bordet fanget ganske kraftig. Ja, og fordi det er mange som fans, men ikke alle kan det, bare sånn,
Altså K2 politimannen, og så har han gjennom alle disse bøkene hatt et mer eller mindre forhold til Patricia, som sitter i rullestol og hjernen i parret, hvis man skal si det sånn. Ja, hun vel introvert og veldig intelligent. Han vel mye mer utadvendt, men nok intellektuelt sett langt fra så skarp som henne. Det var jo en av mine rådgivere som i sin tid bemerkte om K2 at han vel ikke den skarpeste skuffen. Og det jo en morsom sånn tungeglipp i en sånn sammenheng. Men han har en del gode egenskaper. Han ganske flink til å snakke med ulike mennesker, få dem til å gjerne fortelle litt mer enn de egentlig hadde tenkt å fortelle. Sånn sosiale intelligensen hans fremstår nok som ganske god. Men han trenger jo da hjelp fra denne hemmelige rådgiveren med kvinner i rullestol. Ja, fordi sjefen hans i politiet vet ikke at han, eller han har vel kanskje noen mistanke, men at han har en veldig lite legitim rådgiver, og denne gangen ved at han altså har truffet en annen privatdetektiv som har det underlige navnet Aurora Holmes, som så har blitt drapsoffer, så tør han verken å si det til sjefen eller Patricia, fordi han natten før hun ble drept har hatt henne hjemme hos seg. Ja. Og dermed så står han jo med sannheten på tre nivåer, på sett og vis. Han har jo en versjon for seg selv, med alt han vet, og så har han en noe redusert versjon til Patricia, hvor han da forteller at Aurora Holmes hadde oppsøkt ham og ville snakke om en sak hun hadde og noe sånt, men ikke forteller at hun overnattet hos ham dagen før hun ble drept. Og så har han en versjon ovenfor sjefen, hvor han heller ikke forteller at Aurora Holmes hadde oppsøkt ham. Så det sannhet på tre nivåer her, og en ganske krevende balansekunst. Vi får se hvordan det ender med det, og så skal vi jo på forhistorie her, så er det jo slik at når en privatdetektiv blir drept, så er det jo veldig nærliggende å tenke seg kanskje at det kan ha sammenheng med en av sakene hun jobbet med. Og her er det vel 3-4 saker, kan vi vel si. Ja, fortell litt om det, for du har jo vært kjent for at handlingen foregår her i 1973, ja. Rett etter Lillehammer-drapet, vel? Ja, like etter Lillehammer-drapet og like før min egen fødsel. Så her er det flere sammenhenger, men du har tidligere brukt 2. verdenskrig, men nå bruker du både det ene og det andre. Ja, det jo en historie. Den ene av de sakene hun jobbet med, som et spor i etterforskningen, jo en sak fra slutten av 2. verdenskrig, som delvis inspirert av virkelige hendelser derfra. Så er det et spiondrama fra begynnelsen av den kalde krigen, hvor det et spørsmål i ettertid om det var riktig person som ble dømt. Det var en av tre det kunne være. Den ene ble dømt og nå død. Og hans etterlatte kone og datter vil gjerne ha oppklart hva det egentlig var som skjedde. Og så står man jo da med spørsmålet om det var rett mann som ble dømt, eller om det kunne ha vært en av de to andre, og at han ble gjort til en syndebok, eller noe i den retningen. Så har jeg jo det tredje mest spennstige sporet, jo denne forhistorien med de veldig gamle personene da, hvor forhistorien går helt tilbake til 1918 og den finske borgerkrigen, som jo var en fascinerende glemt historie egentlig. Ja, vi skal snakke litt mer om det, men jeg tenkte på det. Du har tidligere snakket med deg før, så har du liksom, vi har diskutert hvorfor foregikk det da i 72 og nå 73, ja. Men det du viser i denne boken er jo at en utrolig smart periode, fordi du kan ta med deg kalde krigen, 2. verdenskrig, og altså helt tilbake til 1. verdenskrig og den finske borgerkrigen. Var det uttenkt på forhånd at det var på en måte mange dramatiske muligheter ved å legge personen og handlingen til den tiden? Jeg tror at når jeg startet selve romanserien, som jo startet i 68, da den har gått 5 år fremover til 73 nå, så var nok det konkrete at jeg tenkte at hvis jeg startet på slutten av 60-tallet, så kan jeg ha forhistorier fra krigen uten at aktørene behøver å være 95 år gamle, som de må være hvis du skal ha det nå. Og så er det jo et tema til der, at det rett og slett er en veldig spennende periode. Der tror jeg faktisk jeg skal gi æren for det, tror jeg nesten jeg skal gi til en dame som av og til dukker opp på bokarrangementene mine, og en dame som har en litt spesiell familiehistorie, nemlig Tone Bratteli, datteren til Trygve Bratteli, som jo var statsminister i deler av den perioden vi snakker om her. Jeg husker første gangen jeg snakket med henne og intervjuet henne om faren og det, så sa hun at den der femårsperioden her, fra 68 til 73, det var en ekstremt spennende periode i Norges historien, både kulturelt og politisk. Det var en periode hvor veldig mye endret seg,
og sånn sett en veldig spennende periode å skrive. Så begynte jeg i 68, og så gikk jeg litt for raskt fremover. Jeg så ikke for meg at det skulle bli så lang serie. Så jeg hadde liksom en roman fra 68, en fra 69 og en fra 70, og så måtte jeg begynne å bremse ned ganske kraftig. Så nå er jeg da på høsten 73, og jeg kommer nok til å gå litt videre utover i 74. Ja, men jeg så det var bare 4-5 måneder siden forrige bok, ja, på en måte. Det har blitt kortere intervaller, det er det helt klart. Nå er det sånn 3-4 saker i år, ja, på sett og vis. Så jeg ser vel for meg at jeg kommer til å gå videre utover 70-tallet i ganske rolig tempo, og nå må jeg også begynne å passe meg, for nå begynner kriminalteknologien å endre seg her, og vi begynner å nærme oss sånne banebrytende nye hjelpemidler som kan komplisere etterforskningen her. Ja, det blir mindre hjerne og mer teknisk spor. Mer teknikk, ja. Og det er jo noe av poenget med denne perioden, at man unngår alle disse moderne hjelpemidlene som man liksom må ha grunnfag i kriminologi, og hvor veldig mye kan løses bare ved å bare ved tekniske funn. Nå har jeg grunnfag i kriminologi, så, men vi går videre. Det, jeg skal komme tilbake til det med litt sånn personer og inspirasjon og sånn, med, når vi kommer til den andre boken. Men det som er fascinerende med Svanemordet er jo nettopp, som du sa, denne finske borgerkrigen, som veldig mange av oss ikke kjenner så mye til. Det er en viktig element i denne... Ja, det var en idé jeg fikk da jeg leste den boka Morten Jentoft for et par år siden skrev om norsk deltakelse i den finske borgerkrigen. Og det er en krig jeg også har visst for lite om, en veldig dramatisk kapittel i nordisk historie. Og et veldig stort traume i Finland som preger det finske samfunnet i dag med de gamle skillelinjene derfra. Og det veldig harde oppgjøret som kom etterpå, mer enn man liksom helt kan forstå utenfra, tror jeg. Så det var en spennende sak å ta tak i, og så trengte jeg en forhistorie som gikk langt tilbake. Jeg vurderte den spanske borgerkrigen. Men den finske borgerkrigen var jo fristende da å gå helt tilbake til 1918. Jeg hadde jo i forrige roman så hadde jeg også en forhistorie som gikk tilbake til 1910-tallet. Så det er klart at hvis man skriver på 70-tallet, tidlig 70-tallet og har noen gamle aktører, så kan man jo bruke noen av de lite omtalte konfliktene og traumatiske minner av dem helt tilbake dit. Og det høres kanskje for deg som ikke har lest boken enda litt som forvirrende, men det er jo det at denne private etterforskeren, Aurora Holmes, som da er drept, hadde tre saker på en måte det, som da er knyttet til disse. Bare før vi går til den andre boken, Aurora Holmes, navnet, er det en neppe tilfeldig? Nei, det er jo en sånn Sherlock Holmes-greie, men det er vel primært det at hun... Hun er jo halvt brittisk, eller var da, siden hun er død nå, halvt brittisk og halvt norsk. Kom jo fra Storbritannia, hadde navnet Holmes etter faren sin, og når hun da først skulle jobbe som privatdetektiv, så var jo det å liksom bruke den Miss Holmes-titelen en relativt nærliggende greie, hvis du vil være privat etterforsker i Oslo på den tiden. Det er litt synd at hun er død, for hun kunne ellers blitt en veldig fin karakter videre. Både K2 og du og jeg er lei oss for det, men det må jo du ta ansvaret for. Ja, det var min feil. Men nei, så det er slik hun var med og spilte en birolle i den forrige romanen og dukket opp igjen nå. Jeg tenkte den gang at jeg hadde nok ikke en sånn helt klar plan for hva jeg skulle bruke henne til, men jeg var nok ganske sikker på at hun skulle dukke opp igjen. Det er noen sånne birolleaktører man får lyst til å bruke videre. Torkel Damberg gjør jo det der hele tiden, at det er en eller annen biaktør og så gjenbruke, og jeg er jo SVR, så jeg er tilhenger av gjenbruk, så jeg tenker at det var en bra løsning. Så er det jo en viss dramatikk i K2s private liv gjennom denne romanen, både dette med dødsfallet til den nye kjæresten og turbulensen rundt det, og vi kan vel uten å avslå noe om slutten også si at det er jo en bok hvor han har et større trykk på seg enn vanlig internt i politiet, og vel også i forholdet til Patricia. Så det er en ganske sånn høyspent bok for K2, dette her. Ja, og som flere anmeldere har sagt, det er, noen mener det er den beste til nå. Men vi går til den andre. Ja. Oppdraget, det er noe helt annet. Fortell hva det er. Ja, det er noe annet. Jeg har jo da de siste årene, så har det jo vært sånn at jeg liksom annet hvert år har kommet med en K2 på Patricia-roman, og året mellom har jeg gjort noe annet. Jeg har jo hatt et eksperiment med en sånn krigsrelatert roman og diskusjon rundt spor derfra. Tidligere da, med De fems tegn for noen år siden. Oppdraget er noe annet enn idé. Jeg har hatt liggende i 3 års tid, min korteste roman. Kanskje er det min største roman, tenker jeg av og til, men det er jo vanskelig å sammenligne sånt. Det er noe veldig annet enn K2 Patricia. Og vi får kanskje si at det er en slags filosofisk spenningsroman. Ja, for det er jo egentlig veldig mye som foregår i dialogen mellom de to hovedpersonene.
hvor de på en måte snakker om dilemma de er i. Så fortell hvilken situasjon er det de er i. Altså, romanen begynner jo 18. mai 1943 i et okkupert Norge, og begynner med at det bankes på et vindu. Og utenfor vinduet så står en sent middelaldrende mann som er en familievenn av personen innenfor vinduet, og sier at det har vært en krise i motstandsbevegelsen på et annet sted. Vi har en viktig motstandsleder som er på flukt. Han må over grensen til Sverige. Kan du kjøre han? Det er fare for ditt liv, men du kan redde veldig mange andres liv og gjøre en stor innsats for fedrelandet. Og personen innenfor vinduet nøler jo litt, men sier at jeg har en bil, jeg har ikke barn, jeg har ikke foreldre, jeg kan kjøre. Og så får man jo da etter hvert se at det er en person som står der i nattkjole, og som da er en ganske ung dame, som nylig har mistet sin mor i sykdom, som aldri har kjent sin far, og som er et ganske alene menneske i verden, men en veldig reflektert, smart, på sin måte ambisiøs ung dame. Så møter hun da denne motstandsmannen, som er en middelaldrende mann hun aldri har møtt før eller hørt noe om. Og så har de 2 timer å sitte og kjøre mot denne fjellovergangen hvor han skal løpe over grensen til Sverige. Den forstår jo etter hvert at det er viktig at han og ryggsekken hans kommer over grensa til Sverige. Det er jo noe mystisk over det fra start. Og så noen vil sikkert sitte sånn gravalvorlig og veldig dystert og taust i en sånn situasjon. Og noen vil bare utveksle sånne rent praktiske beskjeder. Kan det være en veikontroll i området her på en måte? De begynner nå å snakke, og de snakker litt videre om livet, krigen, krig, fred, tro, tvil. Ja, og det er på mange måter en veldig eksistensiell roman som handler om valg du tar, og som får selvsagt også grusomme konsekvenser i og med at det er en krig. Ja. Så det er en som veldig interessant måte å gjøre det på. Det jeg tenkte som jeg synes var litt morsomt er at du kan si mye om Hans Olav Lahlum, men jeg har ikke tenkt på han som en kvinne på 23 som kjører bil. For Marie, hovedpersonen, hun er 23, og dette er en jeg-fortelling fra hennes perspektiv, og hun kjører bil desperat mot svenskegrensen med en som skal over. Ja, hun er vel egentlig ikke 23, hun er vel snarere, det er vel like før hun skal fylle 21, hun er jo ferdig med. 21 da, da følte du at det var litt mer Lahlum. Ja, da er det greit, ja, nei. Nei, og jeg kjører jo ikke bil heller, nei da, det er en, og det var sånn, jeg hadde noen utfordringer med dette, hvor fort kunne man egentlig kjøre på den tiden og sånt, da er det ganske sakte, så jeg måtte prøve meg litt fram og sjekke litt med noen sånne veteranbileksperter og sånt, hvor fort de mente man kunne kjøre på landeveier den gang. Og disse veiene den gang. Ja, de var ikke veldig raske, og det var en del sånne detaljer rundt det. Nei, det korte er jo en annen. Jeg har nok noe til felles med henne, men det er klart det er en annen tid og en veldig annerledes hovedperson enn meg i sånn sett. Og hun er jo jeg-personen gjennom det aller meste av denne romanen. Da. Det aller meste av romanen utspiller seg jo i løpet av 2 ganske fortettede timer. Da. 18. mai 1943, hvor spørsmålet er de kjører mot grensen, og spørsmålet er jo på sett og vis om 0-1 eller begge kommer til å nå frem. Og det er jo en veldig nervepirrende situasjon. Riktig nok er det litt tryggere å være på land enn å være på hav i krig. Men det er jo fortsatt slik at du ikke vet hvor fienden er. De kan være like bak deg på veien, de kan stå og vente på deg, de kan komme over deg i lufta med fly. Og det er en sånn stadig nagende uvisshet, da. Kanskje er de ikke på sporet i det hele tatt, kanskje aner de ikke hvor vi er, men kanskje er de etter oss med et stort oppbud av fiender. Og en veldig nerveslitende situasjon. Og så er det jo ikke en romantisk spenning mellom disse 2 hovedpersonene, det har jeg vært veldig bevisst på, det er en betydelig aldersforskjell på de, og de har aldri møttes før og sånn. Men det er jo likevel etter hvert en ganske sterk spenning mellom dem, da. De oppdager jo noen felles trekk og noen ulike ting som gir litt tvil hos begge, da. Så jo da, det er en veldig spennende og krevende roman dette her, og så er det jo da en epilog som er noe helt annet, og som vi vel også kan si at dels er relatert til hendelser i 2020 faktisk, som jo også gjorde at jeg synes det var riktig å skrive den ut i år da. Ja, vi kan vel kanskje ikke si for mye om det, men det er klart at det gjør den jo relevant veldig for dette året også. Men det du skriver i, du skriver etterord i begge, og forteller der at du er inspirert av historiske personer og hendelser, og ikke minst at du har din egen tante, vel, Dagmar Lahlum, som er en av de store inspirasjonskildene i begge bøkene, kanskje tidligere også. Ja, det der er jo, altså kvinner under krigen er jo et interessant tema. Nå er det grandtanten min da, det var halvsøsteren til farfar dette her med hun Dagmar Lahlum, som er blitt en omtalt motstandskvinne etter sin død. Og det er jo en historie, på en måte så er jeg jo tilbake der jeg startet, fordi den første romanen min, Menneskefluene, var jo tilegnet henne.
Og så i Svanemordet så har jeg vendt tilbake litt der og reflektert litt mer om historien hennes, men da i en helt annen form enn i den første romanen. Så det er jo riktig, det er jo en historie fra min relativt nære familie som, som det er vanskelig å slippe for en historiker, og det er veldig synd i ettertid at jeg aldri fikk snakket om henne med henne om det der, men hun var en veldig sky skikkelse. Hun døde da jeg var 26, så hun var for så vidt i livet ganske lenge, men hun hadde veldig lite kontakt med familien, og når hun var på familieselskaper så var hun veldig sky også, men jeg husker det som en sånn greie fra barndommen. Jeg tror at jeg kanskje var sånn 6-7 år igjen når jeg fikk beskjed om at Dagmar, hun har en mystisk historie med krigen som vi ikke vet så mye om, men du må aldri nevne krigen når hun er her, for da begynner hun liksom å gnistre til. Mm. Så derfor snakket man jo ikke om det, og det var litt sånn tabuemne i familien det der med den krigshistorien til Dagmar, ja. Og ingen ante hva den egentlig var. Det var nok mer antatt at hun så å si hadde vært på gal side og vært kjæreste med en tysker og noe i den retningen der, som jo mange slet med livet ut. Så, men den er litt mer fortsatt, den historien, og den har jo faktisk da den er jo faktisk den fellesnevneren på begge disse romanene, for den Dagmar-historien er jo litt inspirasjonen mer på Svanemordet egentlig enn på Oppdraget. Ja, for der det, ja, vi kan ikke ta det, ja. Men der er det også en engelsk mann og noe som også ja. Er familie. Ja, der er det noe direkte ja. Inspirasjon i deler av handlingen, ja. Mm. Men du skriver også at skiløperen og verdensmesteren Astrid Unholt Jacobsen er... Ja, hun er ikke Maria i Oppdraget, men Maria er motstandskvinnen. Maria er sammensatt med litt egenskaper fra ulike sterke damer jeg kjenner, og kanskje mest med Astrid Urenholt Jacobsen, ja. Jeg tror det er riktig å si at ideen til den Oppdraget fikk jeg egentlig i bilen på vei til et kulturarrangement sammen med Astrid. Mm. Det tror jeg faktisk er den eneste gangen vi har hatt noe av det slaget. Vi hadde et felles arrangement hvor vi opptrådte på et stort kulturarrangement og kjørte bil sammen dit, og da fikk jeg den der ideen. Det er jo noen likhetstrekk du vil se, for eksempel at mens jeg-personen i denne romanen også Maria er kristen, som Astrid også er, så er jo den mannlige hovedpersonen, denne flyktningen, er jo mer en tviler, agnostiker, litt sånn grensende over mot humanetiker, på sett og vis. Mm. Så det ligger jo en brytning der, da, med en diskusjon mellom en slags kristen idealist og en litt mer sånn kynisk realpolitiker, eller hva du vil kalle det. Så nok på sin måte også er en idealist, men som jo har et veldig sånn pragmatisk forhold til ting. Og så er det jo da noen moralske dilemmaer man diskuterer. Altså, det er klart at det å ta liv i krig er jo en stor avgjørelse, men det oppfattes jo likevel på en helt annen måte enn det å ta liv i en fredssituasjon med et demokrati i Norge. Hvorfor er det sånn? Og så videre. Så det er jo mye... Jeg håper vel at det er både en veldig spennende roman og en roman som gir litt ettertanke til leserne. Det har vært veldig, veldig positive lesereaksjoner, og ingen skikkelig anmeldelser til nå. Så vi får se om det kommer noen anmeldelser. Det er en veldig vanskelig høst å få noen særlige anmeldelser på, vet du. Det er for mye tanker, vet du. Det klarer det ikke, men nei, jeg skal ikke si det. Men du nå, det er jo flere måneder siden du har levert Oppdraget, så jeg tenkte... og K2 er en litt vanskelig situasjon ved slutten av Svanemordet. Så hva tenker du nå? Har du begynt på en ny krimroman? Jeg har begynt på en ny roman, men ikke på en K2-roman. Neste år så blir det sannsynligvis en ny roman som blir starten på en ny historisk serie, hvor vi nok også skal kretse litt rundt hendelser fra krigen, og så får vi se hvordan det blir. Det er et spennende prosjekt, men vi får snakke mer om det neste år. Jeg synes disse to får stå på sine egne ben nå, så får vi se hva jeg kommer med neste år. Men jeg er i gang med en roman for 2021, og så får vi se om det blir en ny K2 på Trisia i 2022. Så langt har det ikke gått mer enn 2 år mellom K2-romanene. Og det blir jo et lite jubileum med den 10. romanen da. Så det er vel et godt tips at den kommer i 2022, men jeg har vage ideer, vil jeg si, om hva som kommer til å skje i den neste K2-romanen. Det vil jo være litt skuffende hvis du nå liksom har toppet koronaåret med 3 bøker, og så kommer det ikke noe neste år, så jeg regner med minst 1. Det blir nok 1 historisk bok og 1 roman neste år, rett og slett. Så. Ja, det høres bra. Det forventer forlaget. Ja. Ja. Og det forventer fansene, så tenk dere Svanemordet, en fantastisk K2 og Patricia Krim, og en litt mer filosofisk variant, hvor du både har det kjempespennende og tenker over livets viktigste ting med Oppdraget. Tusen takk, Hans Olav Lahlum.